mulig også å kjøre på ski, nei, på kjelke. Ok. Hei, hva heter du? Noah. Ok, da kjører vi Noah. Skal vi se hvor mamma er? Der. Nå kjører vi! Hør da tilbake. Vi kjører! Så får du bare... Mamma er her oppe. Og der kommer Julie i full fart. Heia, Julie! Wow, hjelp! Hei! Hvor er de her tingene? Vi har de her oppe.